Hei, er du en av mange nordmenn som mangler dybdesyn? Skal jeg ha kaffe? Ja, takk. Tusen takk, det holder. Bare hyggelig. Sitter den her, jeg? Da er du ikke alene. Nei, men hei gutta, det var lenge siden. High five! High five! High five! High five, ja. Går det bra der borte? Ja, kan du komme bort her og hjelpe meg litt? Ja, komme bort nå! Snike seg opp til meg på den måten. Plukk opp telefonen i dag og ring foreningen for oss som mangler dybdesyn. Eller ring i morgen. Vi kommer nok ikke til å være så opptatt da heller.